Hei kjære vettner og dere andre som ikke har abonnert ennå. Velkommen til en ny episode av Tro-torsdag. I denne episoden her så skal jeg ta og dele troshistorien min fra hvordan det var når jeg før kjente til Gud, til jeg ble faktisk kjent med han og fikk en relasjon med han. Og det koker mye ned til hva det er som skjer når jeg har blitt kristen, hvem jeg er i Jesus. Det er håpet om herligheten, mysteriet som har vært skjult siden verdens grunnvoll ble lagt. Det er så utrolig. Men før jeg setter i gang, vil jeg si en ting. For de av dere som husker, var jeg og Trond med i en collab-kanal som heter Watches. Og for rundt et år siden la vi ut en Draw My Life-video på han. Så om dere vil finne mer ut om livshistorien vår frem til i fjor, kan dere godt sjekke ut den videoen der. Og nå over til historien om hvordan jeg fikk en relasjon med Gud. Foreldrene mine er kristne og går i den norske kirke. Så jeg vokste opp og lærte om Gud, men det var mest det at jeg lærte om Gud, og ikke hvordan jeg faktisk kunne leve med han, hva det ville si å inkludere han i livet mitt. Så litt sånn som det står i Hosea kapittel 4 vers 6. Mitt folk går til grunne på grunn av mangel av kunnskap. Slik var det mye for meg. Det er slik jeg ser på det tilbake igjen. For måten jeg nå kan leve med Gud er så utrolig og fantastisk, og det er så stor forskjell fra hvordan jeg opplevde ting før. Men en ting hadde jeg fått med meg, og det var at hvis jeg var i vansker, så kunne jeg be til Gud, og han ville hjelpe meg. Og første gang jeg opplevde dette her, var på første klasse i barneskolen. Da var det et friminutt, og jeg skulle legge tingene mine i en bod, og jeg gikk inn, la tingene fra meg, og den store, svære døra smalt igjen bak meg. Jeg prøvde å åpne den, men jeg fikk den ikke opp. Så jeg var stuck. Jeg var fanget. Jeg så folk utenfor gå forbi gjennom det lille vinduet høyt oppe på veggen. Men de så ikke meg. Jeg ropte, men ingen hørte meg. Og jeg tror at jeg startet å gråte litt. Men etter det så tok jeg også kom på at jeg kunne be til Gud. Og jeg ba Herrens bønn, den bønnen som Jesus lærte disiplene sine å be. Og veldig kort tid etterpå kom en lærer og en annen elev som var ute og så tok inn ting fra andre etter friminuttet. Og jeg kom meg ut, og jeg var fri. Og siden den gang har jeg hatt en større visshet om at Gud, han er en som hjelper. Men for årene etter det opplevde jeg ikke noe mer som har satt seg fast. Jeg startet å synge i kor i den lokale kirka, startet etter hvert på et Twins-klubb og lærte mer om Gud, men fortsatt ikke hvordan å faktisk leve i en relasjon med han. Og så konfirmerte jeg meg i Madlemark kirke når jeg gikk i 9. klasse. På det tidspunktet visste jeg at jeg hadde lyst til å være kristen. Men som sagt så visste jeg fortsatt ikke alt hva kristenlivet innebar, og hvor fantastisk det egentlig er. Men jeg fikk en liten smakebit på det gjennom historien til ei som kom på Conf Weekend. Hun delte sin utrolige livshistorie fra å bli forlatt på et kristent barnehjem med søstera si, til å bli skremt av de som jobbet på barnehjemmet med vers fra Bibelen som sa at Gud, han gir og tar liv. Kanskje han skulle ta et av deres liv i natt. Til at hun startet å bruke stoff og ble seksuelt misbrukt og til slutt kastet ut av barnehjemmet. Hun ville ikke ha noe som helst med Gud å gjøre på grunn av alt hun hadde lært på barnehjemmet. Men for å gjøre en lang historie kort, fikk hun hjelp av noen misjonærer. Og rundt 20 år senere kom ei Gud hadde sendt og snakket direkte inn i livet hennes sitt, om ting som hun ikke hadde delt med en eneste sjel. Hun ble frelst, og derfra har utrolige ting skjedd. Ting har også vært, og er fortsatt, utfordrende på enkelte områder. Men hun er helt forandret fra sitt mørke, bitre, gamle sjøl, til å ha blitt helt ny, takknemlig og lys. Jeg husker spesielt godt at jeg så ansiktet hennes sitt bli lysere når hun fortalte om når Gud frelste henne, og alle de fantastiske tingene Gud gjorde.
Den andre tingen jeg husker best når hun fortalte om barnebarnet sitt. Han ble født med en alvorlig hjertefeil. Legene sa at han ikke kom til å overleve. Men han gjorde det. Og hun og familien måtte holde han hele tiden, fordi at han tålte ikke å gråte. 11 måneder gammel ble han operert og fikk et metallrør i halsen. Og legene sa at det måtte byttes ut etter hvert som gutten og da organene vokste. Men den gutten har ikke hatt noen flere operasjoner siden han var 11 måneder gammel. Metallrøret vokser sammen med gutten. Og alle vet at metall ikke vokser. Legene forstår det ikke. Det er et mirakel fra Gud. Og er flere i familien sin og av leger som har kommet til tro på grunn av dette mirakelet. For meg å høre hva Gud hadde gjort og gjør, var med på å styrke troen min. Men fortsatt ble ikke troen noe som jeg praktiserte. Etter konfrådet ble jeg med som konfleder og leder på ungdomsklubben. Og det var fint og utfordrende. Jeg kunne som sagt mye teoretisk, men jeg ble ikke særlig utfordret av menigheten til å inkludere Jesus i hverdagen min. Undervisningen var jo fin og viktig på ungdomsklubben og sånn ellers. Men det jeg husker best er bare det sosiale og konkurransen og lekene. Og det er jo fint det, men undervisningen er jo også viktig. Men det beste med å være med som leder var at jeg fikk bli med i et ungdomsledernettverk som menigheten min var en del av, som heter Follow Me. Det var 2 aspekt med dette som var fint. Det ene er det at jeg fikk møte andre ledere som var på samme alder som meg, og som var i andre menigheter, slik at jeg fikk se at det jeg gjorde, det var en del av noe større. Og så kunne vi prate sammen om at noen gjorde gjerne noe bra i en menighet, og noen noe annet bra i en annen. Og så kunne vi bli bedre sammen. Og den andre tingen som, når jeg ser tilbake, er det som har vært best, er den undervisningen vi fikk der. For det som vi hørte der, det var litt mer relevant for oss. Vi lærte mer om hvordan vi kunne inkludere Jesus i hverdagen vår. Og inkludere Jesus i ungdomsarbeidet. Og lese i Bibelen daglig. Og starte dagen med Gud. Og vi fikk høre flere fantastiske vitnesbyrd om hvordan Gud jobber. Og hvordan Jesus er vår modell for å være en leder. Og det var mye fint, men jeg lot det ikke gå sånn veldig mye innover meg. Samtidig, rundt den tida, startet jeg å høre på en del kristen musikk. Som jeg nevnte, så sang jeg jo i kor. Og da tok jeg startet å legge til sanger til den korbevegelsen jeg var en del av i en spilleliste på Spotify. Alle sangene fra den korbevegelsen som jeg fant. Og så når jeg var ferdig med det, så fant jeg andre artister. Og så la jeg til alle sangene fordi jeg hørte alle albumene deres. Og så ble det bare mer, og det ble fort 2-3 tusen sanger. Og jeg legger fortsatt til sanger til i den spillelisten nå i dag, men ikke like stor grad. Men nå er det sånn 8000 sanger, nesten. Og jeg legger linken til lista i beskrivelsen om du har lyst til å sjekke den ut. Sånn 99% av sangene synes jeg er bra, men ja, ta alt med en klype salt. Det var noe jeg ikke ble lært opp til å gjøre, men har gjort det siden. Når jeg hadde mange sanger i lista, så satte jeg den på Shuffle Play. Og da var det veldig ofte at jeg hørte sanger som snakket direkte inn i min situasjon. Om ting som Gud har sagt i lovsanger til Gud. Og det var fantastisk, og det er noe som jeg har funnet ut i ettertid. Var en måte jeg hørte Guds stemme på. Apropos det med Guds stemme, så var det altså noe som vi fikk undervisning om på Follow Me-konferansen. Jeg tror det var i våren 2017. Da fortalte lederne for oss om hvordan de hver morgen når de sto opp, hadde stille tid med Gud for å høre Guds stemme. Det var noe som fascinerte meg veldig, og jeg prøvde det ut litt. De anbefalte å sette av en 5-10-15 minutter til dette her. Og jeg prøvde, men om jeg skulle være helt stille og ikke tenke på noe for å prøve å høre hva Gud sier, så det var litt vanskelig å holde tankene under kontroll. Men altså, når jeg først fikk de under kontroll, så jeg ikke tenkte på for mye,
så klarte jeg å droppe av. Så det var ikke så veldig vellykket for meg. Men rundt et år etter dette, så fant jeg ut at selv om jeg ikke får til å ha en stille tid med Gud når jeg våkner, så kan jeg for det lese i Bibelen, for da gjør jeg noe aktivt. Og så får jeg med meg Guds ord. Og jeg har lest i Bibelen hver dag, helt siden da. Og det er noe som har vært en stor del av min utvikling og vandring med Gud. Så jeg startet å lese i Bibelen, og da brukte jeg Bibelappen, hvor jeg da av og til leste kun dagens vers. Og andre ganger leste jeg i små leseplaner. Men fortsatt, gjennom dette her, så levde jeg ikke i relasjon med Gud. Og det var ganger jeg lurte på om Gud faktisk var ekte, selv om jeg hadde sett det. Så dro jeg på utveksling til England, og det var der de store endringene skjedde for meg. Først så jeg etter en menighet med samme type ungdomsklubb som jeg var vant til. Og den første fulle dagen i England ble jeg med vertsfamilien i den anglikanske menigheten som de gikk i. Og den samme dagen så startet den menigheten opp en ungdomsgruppe som heter Soulspace, så de skulle ha en gang i måneden. Og jeg var med der, og det var veldig fint, men det var ikke sånn som jeg var vant til hjemme, så jeg spurte vertsfamilien igjen om de visste om noe sted. Og da fortalte de meg om en annen ungdomsgruppe som heter Voice, som var hver fredag i en annen anglikansk menighet som lå like ved. Og første gangen jeg var der, pratet de om å høre Guds stemme gjennom gudfeldigheter, som er et fancy ord for tilfeldigheter som ikke kan være tilfeldigheter, men som må være Gud. Og det var også veldig fint, men det var fortsatt ikke som jeg var vant til. Så jeg spurte vertsfamilien igjen, og de fortalte meg om en annen ungdomsgruppe som var hver torsdag i en karismatisk menighet. Der var strukturen mer moderne, det gikk yngre voksne igjen og eldre ungdommer der. Og lovsangen, andaktene og talene var mye mer energiske. Og det var virkelig der endringer startet å skje for meg. Der lærte jeg mye mer om Hellig Ånd, som før hadde vært den hemmelige ånd for min del. For jeg hadde nesten ikke hørt noen ting om han, utenom det at han var en del av treenigheten. En gang i måneden i den karismatiske menigheten hadde de bønnegruppe i stedet for youth group. I tida før det første bønnemøtet jeg ble med på, hadde denne tanken rundt det å høre Guds stemme pirket på meg en del. Jeg fant ut at jeg var egentlig redd. Jeg hadde veldig lyst til å høre Guds stemme, men jeg var redd for å gå ut og ta det inn over meg. For jeg tenkte, hva om Gud sier? Hva om Gud ber meg om å gjøre noe som gjør at jeg må bruke mindre tid på skole, mindre tid på YouTube, mindre tid på andre ting? Hva om jeg ikke får tid til de tingene jeg har lyst til å gjøre? Jeg vil heller gjøre ferdige tingene først, og så høre Guds stemme. Men så fant jeg ut at det var ikke noe poeng med det, fordi at jeg kom hele tiden til å ha ting jeg ville gjøre. Så jeg ga slipp på frykten, og så ba jeg til Gud. Og rett etterpå så gikk det opp for meg at jeg hadde faktisk hørt Guds stemme mange ganger gjennom Shuffle Play på den spillelista som jeg pratet om. Og da tenkte jeg at fordi at jeg hadde hørt Guds stemme før, så kunne jeg høre den igjen. Og da ba jeg. Og så fikk jeg en tanke som jeg ganske kjapt etter det fant ut måtte være fra Gud. Så tingen var at dagen før dette møtet på skolen i tysktimen hadde vi fått beskjed om at vi skulle ha en muntlig presentasjon om en kjent person. Og når vi fikk den oppgaven, hadde jeg ikke peiling i det hele tatt på hvem jeg hadde lyst til å prate om. Men på det bønnemøtet så fikk jeg tanken at jeg kunne prate om Jesus. Og det at jeg skulle prate om Jesus, det kan være Gud uansett, fordi at han ber meg i sitt ord om å prate om han. Så jeg hadde presentasjonen om Jesus, og etter den fortalte læreren meg at hun var kristen, og jeg fikk låne en bok av hun i et fag som gikk på å forklare hvordan Gud kan bevises vitenskapelig og logisk på litt forskjellige måter. Jeg husker ikke alle de fancy begrepene, men det var noe sånn ontologisk. Jeg skriver det kanskje ned om jeg husker det. Men siden den gang jeg hørte Guds stemme, har jeg levd i relasjon med han og hørt stemmen hans flere ganger før. Ikke sånn audiovisuelt, ikke sånn, men gjennom tanker og musikk.
og mye forskjellig. Og det har vært så utrolig mye kjekt, og det er fortsatt utrolig mye. Livet med Gud er slik at det er noe du aldri kommer til et bunnpunkt i på en måte. For det går bare dypere og dypere ettersom Gud er så uendelig. Om du som ser på ikke kjenner Gud, eller om du er som meg, at du kjenner til Gud, men ikke kjenner han, så vil jeg anbefale på det sterkeste å komme i relasjon med han. Grunnen til at vi og hele verden eksisterer, er fordi at han har behag i oss. Han elsker oss. Til og med, uansett hva vi enn måtte gjøre eller tenke, så elsker han oss like mye. Men de gale tingene vi gjør når vi ikke kjenner han, er noe som hindrer oss fra å komme til han. For alle har syndet og mangler Guds herlighet. Gud er perfekt, og vi er ikke det. Men i sin store kjærlighet kom Gud ned til jorda i menneskeskikkelsen i Jesus. Levde et syndfritt liv hvor han ble prøvd i alle de tingene så du kan tenke deg at det går an å bli prøvd i her i livet. Og han lot seg ta til fange, piskes og korsfestes og dø for alle oss, for hele verden, for at vi skulle få tilgivelse. Han døde for oss i vårt sted, slik at vi kan leve i hans sted. Som profeten Jesaja profeterte rundt 700 år før Jesus ble født, i kapittel 53, vers 4-5. Sannelig, det var våre sykdommer han tok på seg. Det var våre smerter han bar. Mens vi regnet ham som rammet, slått av Gud og gjort elendig. Men han ble såret, han ble gjennombåret for våre lovbrudd, knust for våre synder. Straffen rammet ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Alt Gud ber oss om å gjøre i respons til hans kjærlighet, er å vende oss vekk fra synden og til han, og tro på han, stole på han. Da gjør han oss reine, vi blir født på ny og får et nytt hjerte og nye lengsler som er etter Guds hjerte og vilje. Og muligheten til å leve i relasjon med han, som jeg har pratet om. Så for å avslutte vil jeg gjerne høre hva du syntes om historien min. Del den gjerne om det var noe som gjorde inntrykk på deg. Sjekk gjerne ut musikkvideoen jeg startet Tro-torsdag-serien med, eller andre videoer vi har på kanalen. Så snakkes vi i neste video. Ha det!